Lukas 12:15. Lukas 12:15. And thou, Capernaum, which art exalted to heaven, shalt be thrust down to hell. Heaven, hell. Hva motsetningen av himmelen? Det ikke helvete? Hvor skal man himpra seg ved å si år i helvete? Så man en gjeld humanissa. Det åpenbart hva Victor har vært. En gjeld humanissa. Hva sier Lukas 12:15, ja. Gamla danska. Og du, Capernaum, som opphøyet inntil himmelen, du skal nedstøtes inntil helvete. Himmelen, helvete. Hva sier så dal? Og to Capernaum, og jeg tror jeg vil litt opp til himmels, til helgar skal du stå i det stående. Hva helgar? Det ikke helvete. Helgar. Det er så fitt. Nek for fitt. Og Victor, han fullstendig gjelter, kokbøyter, og to Capernaum, og i opp litt til himmels. Og i deia rujtje skal støydas nyer. Deia rujtje. Hva hunden er for nekka? Deia rujtje. Nei. Luther, und du, Capernaum, du bist an den Himmel erhoben bist, du wirst in die Hölle til helvete, hinunter gestoßen werden. Ja. Først King James, og to Capernaum som hevja opp til himmels, skal være stort nyer til helvetes. Ja, så varst du hva Capernaum for ned til helvetes.